Jeg er på bilen, jeg er på bilen, jeg er på bilen. Du krasjer i meg, Dag. Fy faen, du krasjer i meg, ser du det? Kjør! Nei, fy faen, nei, jeg hoppet ut! Jeg må, faen, vent da. Nå skal jeg faen å drepe høyre. Nei! Nei! Hvorfor? Kom tilbake, ja. Jeg skal ta den. Jeg har UMP med MP5. Vi går rundt, vi går rundt. Kom da, kom tilbake, ja. Vi slår han! Vi slår han! Vi slår han! Kill him! Kom tilbake, da. Nei, jeg orker ikke mer.